Her er et annet ganske enkelt og standard spill for Scratch. Det går ut på at du bruker den her bollen eller fatet her til å prøve å fange frukt. Så når jeg trykker på flagget der, så kommer det frukt, og så må jeg bruke piltastene til å flytte på bollen og fange frukten. Så her gikk det galt. Den stoppet opp fordi en av fruktene rammet det. Og skålen min er blitt bare null. Men jeg skal endre det litt sånn at det ramler ned frukt i passende fart, sånn at det går an å fange dem opp, og så gjør det sånn at du får poeng for hver frukt, i stedet for at du får poeng på en annen måte. Så vi skal se hva vi kan gjøre med det her. Det går an å se inni, men egentlig trenger vi ikke det, fordi vi trenger bollen, vi trenger forskjellige frukter. Vi trenger den vanlige bakgrunnen her, og så den brune streken brukes til å finne ut når frukten treffer bakken. Så la oss prøve å lage det spillet.